danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg et hjerte, alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulerer. Snik. Takk. Ja, ble det sent i går, eller? Mm. 20. april. Du og Hitler. Dere har bursdag på samme dag. Du visste det, ikke sant? Pappa har sovet med klærne på.